Silja, det, kommer du med juleplatt i år? Det er jeg nysgjerrig på. Jeg har ikke tenkt på det. Har du? Du har ikke planer om det? Nei. Det er veldig bra, for jeg lurer på om du kan bidra på juleplata til meg og Knut. Det skal dere lage juleplate? Vi har en juleplate. Hvor vi spiller sløye julehits for ukulele og yoghurt. Her ditt instrument, Knut. Oi, gøy! Ja, jeg vil veldig gjerne være med på det. Vil du det? Ja. Hva da? Kan du Jingle Bells? Aldri hørt om. Jo, det har jeg vel. Har du det? Kan du teksten, bells, eller trenger den? Hvis vi bare kan kjapt gå inn, hvis det greit at vi bare tester ut om dette funker. Herregud, det fredag klokka 9 på kveld. Jeg har ikke noen sted jeg skal være. Er du flink, jo? Nei, altså... Skal du ha en sånn, sånn du kan ha den rundt... Nei, kjør på det. Jeg tar en sånn, hvis det greit. Så, so, I don't comment on your singing, you don't comment, comment on my plane. Ukulele plane. Husker du hvordan vi gjorde dette, Knut? Ja. Hvordan kan du gjøre det? Du har jo aldri holdt det instrumentet i hånda. Helt riktig. Det er en lazy og sløy variant av Jingle Bells. Hva slags tempo er det her? Det er sløyt. Dashing through the snow in a one horse open sleigh. Oh, that feels me good. There was on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Ho! Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dere kan få bli med på plattene alle sammen. Yeah!